Halla, sjef. Alt er bra? Det går fint. Det går fint. Har den her? Yes, 14 Pro. Pluss. 14 pluss. Hva med batteri nå? Den er på 81%. 81, ok. Yes. 18 iOS? 18 iOS eller 26? 26. 26, ok. Ta jo SIM-kort her. Det skal vises sånn 100%. Ja. Det er feil. Ja, Ok, det går fint. det går fint nå. Ok, Du får den telefonen. Ta ut SIM-kort. rundt sånne... Yes, gå ut PIN-kod. Så halvtime, sjef. 40 minutter. Ja, men det Ok, går jeg ringer deg. fint. Super. Ok, vi ses. Ha det. Og da skjønner jeg at jeg har knust bakglass til kunden. Glasset jeg satte inn gikk ikke helt til oss ved kamera, og det sprakk igjen når jeg trykket litt. Jeg tilbød kunden en iPhone 14 Pro Max i veldig god stand for min feil, og han sa ja. Alt er bra? Det går fint. Par 2. Del 2. Jeg prøver bare å... Slette alt? Slette. Ok, det går bra. Så jeg vet ikke... Det går bra, jeg skal sørge no problem. Skal fikse. Bakglass. Og så til slutt... Flex. Funket det. Mhm. Så Det går bra. fikk til. Ok, du trenger telefon, ja? Nå. Fy faen, ok. Jeg tror du skal bruke den, vente. Aha. Ok, det går bra. Bare 1 minutt. SIM-kort. Er du fornøyd med den telefonen? Ja. Bra? Ganske bra, eller nei? Ja, jeg er fornøyd. Men det skriver 100%, uten feil, registrerer dato, alt. Fungerer som... Så, yes, som original. Ingen problem. Sånn. Yes. Hvor lang tid tar det cirka? 40 minutter, sjef. I dag 40 minutter. På 13:40. Ok? Supert. Takker.